Glad å bli tann. Nei. Uh-oh, retard alert. Retard alert, class. Do you believe in a... Hei så folkens, og hjertelig velkommen til en helt ny video. Nå står vi sammen med en del fans her. Så yes. Jeg spiller på en alt, og... Her ser vi da en del fans som står rundt Flexnes, Minecraft, Jason. Og for de som ikke vet hvem jeg er, så er jeg Rakeide. Jeg er en YouTuber med 1,6k subs. Og jeg er så heldig som har fått en gjestevideo hos Nydelig. Så yes, det er flott. Tenker vi bare ta et sånt kjapt game, og skal fortelle litt om meg og hvordan, ja, og hva jeg har gjort. Og swoosh, her var vi inne. Nå spiller jeg på Western, jeg er på PP Heroes, sammen med Takumi Sport og Minecraft Jason. Så yes, oi, det er en hacker der, er noen som skriver. Det var dumt. Håper da at hackeren ikke, jeg håper at han blir bannet vel, var det vel jeg skulle si. Men i alle fall, oi, feien, der falt jeg ut for. Som dere ser, så er jo ikke jeg nydelig akkurat da. Eller så dere hører, dere kan jo ikke se meg. Men, altså jeg har fått en liten sånn gjestevideo, kan man vel kalle det. Så jeg skal bare forklare meg litt sånn om selve Pro Alts da, på min kanal. Og ja, jeg er en YouTuber med 1,6 eller 7 tusen subs. Jeg er litt usikker faktisk nå, siden jeg gikk opp sånn 50 subs i dag. Jeg vet ikke om jeg har vokst siden det. Men ja. Oi, klarer vi å hoppe ned der? Ja. Jeg er Pro Vaults og Revenant. Så ja, Pro Vaults, det selger vi alt for 1 kroner stykke. Oi, faen da. Beklager for ordet bruket. Var det bare bad sick? Nei, det var ikke det. Watcha det. Sånn, nå kan vi bare løpe bort der. Oi. Klarer vi å ta han, klarer vi å ta han? Nei! What the fuck? Hvor ble han av? Tok jeg han? Jeg tok han! Ja vel. Ja, ok, GG. Ok, da tenker jeg at vi går rett på gull da. Klarer vi å ta gull? Nei, feien, da har du fått en liten bog. En liten bog, bogen. Sånn. Oi. Her da, der fikk vi oss litt mat. Litt mad, oi. Litt mad. Kommer noen av teammatesene mine da? Er han der min teammate? Nei, jeg er rød. Jeg er rød. Oi, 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 oi. Kanskje vi klarer det. Nei, vi klarer nok ikke å ta bad, men vi tror vi kanskje kan få tatt denne ene fyren der. Nei, oi. Oi, oi. Ok, har vi fått tatt den? Nei, det gjør vi ikke. Nesten. Ja, vi skal prøve å ta den nå igjen da. Vi prøver å ta den. Vi skal nok klare å ta den. Oi, der er han. Nå henter vi den. Kom igjen, kom igjen. Klarer vi å ta den? Nei. Oi, han er teammate min, klarer å ta den. Men inta er jeg. Nei, ja! Nice! Nice, Takumi... Takumi Sport. Sweet. Parkour! Sånn. Halvt hjerte. Et og et halvt hjerte. Sånn. Der. Ja, sweet. Så nice. Hvem faen er han? Åja, det var teamet. Hvem passer på bed nå da? Ja. Samme det. Samme det, folkens. Ok, vi får bed nå. Vi får bed nå. I have a great feeling about that. Ja. Ja. Åja, nei, beden var tatt. Hva er det med det, altså? Nei, men det, altså. Fint. Skal bare prøve å slå han da. Nice! Nice! Sweet! Oi. Der har vi litt iron. Oi, der var det en som fløy.
Ja vel. Bare grønn igjen, det er sant det. Men det er en hacker vi spiller mot. Oi, vant vi. Ah, vi vant. Så yes. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Jeg håper dere legger igjen en like og går inn på min kanal og sjekker den ut. Og så har jeg sett en del giveaways. Jeg har det innimellom, så det er bare til å glede seg. Ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Ja, i alle fall sjekk ut min kule ut outro som kommer nå. Og så vil jeg bare si det at tusen takk for at dere så på videoen. Så snakkes vi på min kanal. Ha det bra. Listen, I said I was born ready. I said I was born.